Jon Helgheim har startet den norske avdeling av Ku Klux Klan. Det norske samfunnet grunnleggende rasistisk. This is fake news. This is fake news. This is fake news. Jon Helgheim egentlig empatisk og human. Det en konspirasjonsteori som ikke hører hjemme I offentlig debatt I det hele tatt. This is fake news. This is fake news. This is fake news. This is fake news. Ku Klux Klan. This is fake news. Man. This is fake news. Jeg synes dette ganske dårlig.